Da vi ferdig med sjakk, og så tar vi for oss denne mursteinen her. Rinnanbanden. Vet du hva det første jeg tenkte når jeg stod opp i dag? Jeg litt overrasket hvis du faktisk hvis du vet hva jeg har tenkt. Det første jeg tenkte. Jeg tar ikke den. Nei, det, du tror ikke jeg tar det. Men tenk på norsk film. Har vi laget noen gang en film om Rinnanbanden? Finns det? Hvis ikke, så jo det laget, veldig, veldig spesielt. Det laget en dokumentarserie i 1995 av Bjørn Nilsen på 5 program. Mm. Og det også laget en del klipp da, i forbindelse med Kitty Grande, vi har fra filmavisa. Men det du spør om... En spillefilm. Altså, ja, nettopp. I sånn type. Og det har vært forsøkt. Har det? Har det vært forsøkt? Ja, altså de har søkt om midler, de har vært i gang, men så har det vært protester i Trondheim fra slekta, uten å gå i detalj på hvorfor de ikke har blitt fullført, for det vet jeg jo ikke. Mm. Men noen av historiene her, i og med at du har lest boka, du skjønner jo at det er klart det kunne ha vært film. For eksempel Solveig Kleve-saken, kvinnen som ble forelsket i Rinnan, vanvittig sak og godt grunnlag for å lage film, tror jeg. Bjørn Vennersberg, 16 år, får valget mellom enten så havner du i konsentrasjonsleir, eller du begynner å jobbe for Gestapo. Altså det er action, thriller, kjærlighetshistorier, masse som står på spill. Altså, det er bare sånn, og på en måte karakterer som du, jeg tror samtidig norske skuespillere kunne tenkt seg å portrettere. Jeg tenkte liksom bare det å gå inn i de rollene der, liksom, og liksom inn i det mørket. Altså, bare tror det, men det er den vegringen. Nå kommer det jo en film om Quisling, tror jeg, på en måte, og litt den biten der etter hvert. Jeg vet ikke, vi begynner å pirke litt i de vonde tingene, eller på en måte de, ikke de skal si heltehistoriene, men nå begynner vi å se litt på, liksom, skal vi grave litt i det mørke? Det jeg frykter da, er jo at man gjør veldig enkle valg med de onde. At de onde er onde, de er enkle, kanskje litt dumme, eller totalt, på en måte, det er ingen lag av på en måte at de kan være briljante, de kan faktisk være charmerende, de kan ha positive sider som kanskje du og jeg har til felles med. Kanskje jeg og Henry Renna hadde masse ting til felles, som på en måte var ting der, som vi kunne kjent oss igjen i, men som har en helt ekstreme sider, som på en måte er helt hinsides. Så det er de tingene der, når vi lager sånn der 2. verdenskrig populærkulturen, så blir det sånn tvers gjennom onde jævler som du skal hate. Og det synes jeg på en måte er litt sånn veldig forenkling av historien da. Du kan si den røde tråden i boka er jo egentlig spørsmålet, kunne jeg og du blitt medlem av Rinnanbanden? For det er liksom litt rød tråd gjennom hele... Var det inngangen også, at du ville... Det står i forordet at jeg stusser litt på akkurat det spørsmålet. Og diskuterte det her med min redaktør som var Aslak Nore da. Han har jo skrevet flere... Ja, han har vært her også. Ja, Aslak er som har vært redaktør her, ja. Ja. Kult. Så han har skrevet flere bøker om spioner. Ja. Så han er jo litt innenfor, og vi pratet jo litt om det med, kunne vi vært medlem av Rinnanbanden, jeg og du da, og så hadde han jo lyst til at jeg skulle skrive enda mer om det, men jeg var av den oppfatningen at jeg kunne skrive en egen bok om det, slik at jeg har vært inne på det, og her kommer med eksempler hvor jeg nærmest beviser, det er jo ingen fasitsvar her, men jeg tror... 19 av 20 i hvert fall kunne ha blitt medlem av Rinnanbanden, nesten uansett utgangspunkt. Så, så vi kommer ikke unna, for jeg kommer med eksempler på at du ikke kunne ha unnvært å komme inn i Rinnanbanden, faktisk. For det het ikke Rinnanbanden den gangen. Nei. Det var Henry Rinnan som var navnet, og det var Sonderab, Teilung, Lola, og de støtta tyskerne, og veldig mange jobbet for tyskerne, så det var ikke sånn at hvis du fikk spørsmål om du ville være agent eller begynne å jobbe i Sonderab, Teilung, Lola, så var det ikke spørsmål om du ville bli med og torturere. Mm. Det var ikke der det lå. De visste jo, jeg tror ikke, jeg har ikke ett eksempel på at det var personer som ble vervet i Rinnanbanden så visste om at de drev med tortur. Mm. Så det er noe sånn trappetrinskret altså, ut og går der. Definitivt. Og så er det jo ikke kommet utenom den norske konformiteten, at hvis vi ser i flere sånn type, jeg vil også bare sånn, uten sammenligning, men også sånn type pandemiårene, 2. verdenskrig, på en måte hvem som var, stilte seg likegyldig eller nøytral etter krigen til de som på en måte var harde motstandsfolk, til de som på en måte, det er mye sånn, vi har en veldig sånn sterk konformitet sånn historisk sett i Norge som tilsier at er vi født på det stedet, lojale til den slekta, til det miljøet, til det
til den regionen, så det veldig mye skal til for at vi går ut av den bobla, ut av den konformiteten og trosser på en måte omgivelsene våre, spesielt på den tiden der. Ja, så ser du rett etter krigen hvor det var et landssvikoppgjør og det var rettssaken mot de 30 første alvorligste tilfellene i Rinnanbanen. Så jeg har gått gjennom særlig Adresseavisa, men også noen andre aviser, og de skriver jo så fordømmende selvsagt som det mulig, og da når vi skrur tida tilbake så kan vi forstå det, at det skjer, men samtidig så, altså når Adresseavisa skriver at se på dette mennesket, et av bandemedlemmene. Hvis du ser på dette ansiktet, så forstår du at dette mennesket er en jævel. Verre kan du ikke bli. Mm. Ja, det, er så, det, er utrolig. Det er jo egentlig bare tull, da, fordi at de skriver avisene, både avisene og litteraturen om Henry Rinnan og Rinnanbanen i ettertid, har flere ganger beskrevet det her som umenneskelig, men det var ikke det, vet du. De var mennesker. De var menneskelige, faktisk. Det er akkurat det. Altså, de glemmer det, og så er det den her moralske selvsikkerheten av å vite liksom, hva som har skjedd i etterkant, og da kan du liksom si, bare se på dette ansiktet her, vekker ikke det at det avskyer oss, skjønner ikke helt hvordan psyken vår fungerer, at vi har jo rigget til hjernen vår til, når vi ser bildet av Adolf Hitler, så er det ingen som tenker sånn, åh, ja, det var jo en stram, kjekk mann. Altså på en måte, du har ferdig programmert sinnet ditt til de menneskene du vet har gjort ferdig onde ting, som du har lært som ung, så er det forbundet med noe negativt. Og du sånn kanskje Rinnan er et godt eksempel på det, fordi at han var charmerende, som er en av de sterkeste egenskapene du kan ha som spion og agent. Han ser jo som en revisor, synes jeg da. Ja, han altså, det er jo det er ganske mørkt bilde på forsiden her, da, som det passer jo boka godt. Men, altså men han har jo flere bilder hvor han er blidere enn det her. Så du kan si at når han smiler, så ser du ikke at han er ondskapsfull, altså det er jo ikke noe tvil om at den var det, men jeg tviler på at du kan se det på bildet. Nei. På enkelte bilder så kan du kanskje se at enkelte personer er ondskapsfull, men han skal være litt forsiktig, tror jeg. Det er et veldig bra bilde av deg på innsiden av det her omslaget her. Jeg ser ikke ondskapsfull ut, gjør jeg. Nei, du ser som en spion. Eller du ser som enten en spion, men altså på en måte skal se litt ut som en sånn nyhets, hva heter det, sånn programleder i nyhetene. Ufta. En nyhetsanker, ja, bra, som har tatt på seg byskjorta. Nei, men nå er jeg mye lengre hår, så nå er jeg ikke så renhårig lenger. Nei, men det var bra bilde, altså det var ikke det. Okay. Det var, nei, det er en blanding av TV-anker og spion, synes jeg. Så, okay. det er på en måte sånn, det er rart med sånne assosiasjoner. Der ser du. Ok, men altså det er jo, du begynner jo boka veldig fint her, altså med en veldig spesiell sånn egen erfaring, som jo kanskje også er grunnen til at denne boka ble til. Jeg vet ikke om du er på en måte vokst opp eller kjent liksom, i området hvor jo, men det er jo helt riktig. Også jeg var 11 år når det ble ropt Rinnanjævel på sidelinja, og jeg spilte fotball, og fotballtreneren oss sto ved siden av når jeg skulle ta et innkast da, på Nordlandet grusbane i Kristiansund, og jeg skjønte jo ikke hva Rinnanjævel betydde for noe, men jeg skjønte at det var mynta på han fotballtreneren min da. Da spurte jeg mor og far, når jeg kom hjem, hva var Rinnanjævel for noe? Da sa de at det var en gruppe personer som støttet tyskerne under krigen, de sa ikke noe mer, så dro jeg dagen etterpå på biblioteket. Jeg fikk ikke lov å låne en bok som heter Rinnanbanen, men jeg fikk lov å lese en bok der, så de gikk ned i kjelleren for å hente en bok. Jeg har ikke opplevd det før eller siden, at de går ned i kjelleren for å hente en hemmelig bok. Unnskyld. Og jeg får lese et kapittel om min hyggelige, dyktige, omsorgsfulle fotballtrener, som hadde vært med i Rinnanbanen, og vært med på tortur. Ja. Og da var jeg 11 år, og det forandret litt livet mitt, altså jeg må bare si det, for jeg begynte å tenke, hva er det her for noe? Er det mulig at mennesker, jeg skjønte jo at mange mennesker kan være kriminelle, og at de kan sitte bak lås og slå, men jeg forstod i hvert fall ikke som 11-åring at det kunne skje med min fotballtrener. Men han er jo ikke det eneste eksempelet, for at det er jo helt sikkert mange andre som har gjort gærne ting, men som har en annen side også. Så hvordan, hva skjer videre da? Altså, for dette her, du finner ut av bakgrunnshistorien,
og på en måte, går du da til han, eller går du og ruger på dette alene, går du og snakker med noen, eller hva skjer videre? Det var jo ikke så lett da, fordi at i det fotballmiljøet så var det selvsagt det her tabu, slik at det var ingen av... Så de voksne, alle de voksne visste det? Ja, nesten alle. Det, alle lederne visste om det, alle foreldrene visste nok kanskje ikke om det, men de som skulle ikke så mye til at du visste om det, fordi at han ble innkalt i militæret, nemlig på midten av 60-tallet, og jeg var jo, jeg var 9 år i 1970, 11 år i 72 da. Så på det tidspunktet så visste nok de fleste det, fordi at når han ble innkalt i, ikke i militæret, men i hjemmefronten, hjemmefronttjenesten, heimevernet, heimevernet, så sier han Osvald Yngstad, da, som han het, at han hadde ikke lyst til å møte opp der, for at han mente at det ville bli feil på grunn av hans bakgrunn. Mm. Men så var det slik at hvis han nekta på å møte opp, så ville det også bli feil, for da liksom ville du ikke stå for forsvaret av Norge. Men han ble altså, jeg synes det var umusikalsk av lederen i heimevernet da, og innkom, for at når han ble det, så ble det et helvete på jord, og det ble skriverier i masse lokale medier og så videre. Og da kom liksom den historien om igjen da, om at da han hadde vært med Rinnanbanen, og så visste jo alle at han var leder i fotballgruppa, i skigruppa, i fridrettsgruppa, i guttemusikken og så videre. Så det var spesielt, så de fleste visste nok om det. Ja, det må være veldig, veldig spesielt, men jeg tenker jo, det der må jo være datidens, jeg tenker som var det verste stempelet på en måte, eller på en måte lovbrudd, eller sånn, på en måte man kan ha på seg i dag, det er kanskje pedofili, tror jeg. Altså sånn type at for å kunne liksom deltakelse i samfunnet, tillit til andre og sånt, og det er jo nesten på det nivået der, at det er sånn type, at en sviker og får sånn type sånn rinnanband med den historien og stempel, at de fikk være med i samfunnet etterpå, høres jo litt sånn, høres jo litt utrolig ut i etterkant da. Jeg tror du har helt rett i at det verste av det verste den gangen, det var rinnanbanden. Ja. Det var liksom en ting at du hadde jobbet for tyskerne, eller støttet tyskerne, eller hadde vært medlem av NS, men at du har infiltrert deg blant norske motstandsfolk og vært med på tortur. Og, ja. Det er selve inkarnasjonen av jævelskap. Altså. Mm. Når du nevner det der med pedofili i dag, da, hva kan det sammenlignes med, så tror jeg du tørt seg borti det, for at du... Det er ganske mange som ikke har så mange som er ute overs for en pedofil, altså det, der går det også grenser. Men hvis du tenker på ordet landsvik, så det er også ganske ille. Ja. Vi har ikke mange landsviksaker i Norge etter krigen. Du ser på Arne Treholt, for eksempel, som jeg intervjuet i forbindelse med min forrige bok om Arbeiderpartiet. Mm. Jeg satt noen timer med han på litteraturhuset, og da sa han at han måtte jo bare flytte fra Norge, så selv om han kom ut av fengselet og hadde sonet sin straff, så kunne han liksom risikere å bli nedslått hvert femte minutt når han gikk på Karl Johan. Så landsvik, ja. Og der er jeg jo for så vidt inn på et annet tema da, når det gjelder for eksempel passive medlemmer i NS, de ble jo, det er 22.000 av 43.000 som ble dømt for landsvik, en kollektiv straff, fordi at de har vært medlem av et parti som var lovlig før 9. april 1940, de ble altså landsvikere. Mm. Det betyr at du mistet retten til stemmerett, du mistet retten til utdanning. Du fikk jo et rykte og et stempel, først og fremst, i lokalmiljøet og i slekta. Så det var helt forferdelig, og du hadde jo altså vært medlem av et parti bare. Mm. Så eskalerer jeg da med Rinnanbanden, for der er jo... Det var ikke engang alle som var medlem av NS i Rinnanbanden, men det var ikke det som var anklagepunktet mot bandemedlemmer. Det som var hovedsaken i rettssaken mot Rinnanbanden, det var om du hadde vært med på tortur, eller visste om at tortur foregikk, for at hvis du svarte ja på det første, at du hadde vært med på tortur, da havna du fort i en gruppe som ble henrettet etter krigen, og hadde du visst om tortur, så var du fort innenfor 21 års fengsel. Mm. Eller straffarbeid. Det var første gang jeg var borte i noe sånn som helst med Rinnan, jeg tror det var i avisen Aftenposten, og det her tror jeg kanskje var et tenåring, da skrev de om, det kan godt være at de skrev om Roar Rinnan, jeg husker ikke. Det var en sånn,
om han var multihandicappet eller et eller annet. Han var veldig, veldig... Roar var sønn til Rinnan, så folk vet om det. Sønnen hans. Det var sønnen hans, ja. Jeg vet ikke hvem på en måte, det var noen etterkommere av Rinnan-slekten som ble portrettert, som hadde hatt et helt jævlig liv og var ganske ung, men hadde da blitt banket opp, mobba, utfryst og var helt, et helt ødelagt menneske. Som jeg husker, det gjorde seg inntrykk på meg, den saken i... Jeg lurer på om det var ofte på seg et eller annet. Kan det ha vært han, eller var det... Det kan nok ha vært han. Jeg kjenner jo historien til Roar da, sønnen til Henry Rinnan. Jeg dro til Sverige, hadde med meg faktisk kona til Henry Rinnan til Sverige på togtur. Klara Baglemo het hun, hun skiftet jo navn, men Roar bodde i Sverige, og jeg intervjuet han i forbindelse med et radioprogram jeg laget for NRK da i 1995. Og der fortalte han jo den historien som du sier da, fordi at han var syv eller åtte år i 1945, og du kan tenke deg når han da begynner på skolen da, ja. Så var det ikke bare elevene, vet du, men det var også læreren som hatet sønnen til Rinnan. Så han var sjanseløs. Han var sjanseløs. Han fikk lite godt i alle fag. Og havna på... Rotvold, som det heter, psykiatrisk. Og ble tidlig knekt. Så du skjønner, mennesket er ikke noe å skryte av. Nei, altså det så jeg vet ikke om på en måte ville det spilt annerledes dag med de, skal vi si, det er jo en litt, jeg vet ikke om det ble spilt annerledes dag, at på en måte at systemet ville på en måte fange han. Grep vi inn? Jo, du har jo barnevern og system, men vi er skinnhellige i dag, vet du. Vi later som. Ja. Men det er noen eksempler på at svineri foregår fortsatt. Altså. Det sier jo kanskje aller oss mest om mennesker, at vi ikke greier å skille et uskyldig barn, en uskyldig ung person, fra farens og familiens gjerninger. Altså at vi ikke greier. Og det er den hevnlysten som man ikke har fått da tatt ut på de personene det, som hadde fortjent mer hevn og mer smerte og mer vondt tilbake enn for det de har. Så da går man løs på en måte det som er nesten som mafiastil, type hva er det vondeste for Henry Rinnan og familien da? Det er som, selv om de er døde, så er det gå på familien deres. Jeg bare tenker på meg selv da, at hvis jeg hadde barn da, den gangen, og jeg visste om at Roar Rinnan gikk i samme klasse da. Hvis vi var naboer i tillegg med der Roar bodde, så ville jeg jo sannsynligvis betenkt meg om da, før mine barn skulle ha blitt bestevenner med barnet til Rinnan. Får du knut i magen av det? Altså. Ja, altså det. Sønn til Quisling, eller? Ja, det. Det er dessverre sånn, og samtidig som nå i ettertid så tenker jeg, ja, men tenk på at han må jo få noen venner, og noen må jo være sammen med han, og du må jo hjelpe til, og så videre. Så, men det er jo en grunn til at det her skjer, så om man ikke tilgir det, så må man bare forstå at det er noen mekanismer som opererer automatisk, tror jeg. Jeg så for meg hvis jeg skulle spille, da fikk jeg en sånn god filmidé at de burde kanskje bytte mellom datid og nåtid, så kanskje følt liksom etterkommere. Ja. Det har vært interessant da. Litt sånn fått begge deler av både etterspillet og drama med Rinnan-banden. Ja, og nå har jeg jo, du vet, i det tiflet med fotballtreneren min, så gjorde han jo egentlig en slags karriere da i Kristiansund. Kan det ha vært at han liksom betalte tilbake til samfunnet? Jo, helt klart. Ja. Helt klart. Han var nok der at han ville gjøre opp litt for seg. Og det var ikke alltid, når du tenker på pedofile i dag, vet du, så sliter de med å komme tilbake og få respekt. Og jeg tror også det ligger noe der i rettssystemet, at det sies jo det at når du har sonet dommen din, så er du fri. Mm. Da skal du få starte med blanke ark. Du gjør ikke det, altså. En årsaken til at min fotballtrener kunne bli det, til tross for at han har vært i Rinnan-banden, det tror jeg var på grunn av at det var ingen fra Kristiansund som hadde blitt torturert av Rinnan-banden. Jeg har aldri hørt om, jeg har gått gjennom mer eller mindre alle sakerne, alle bandemedlemmene, de 30 første bandemedlemmene, og jeg har ikke hørt om noen som har
i Trøndelag for eksempel, som har kommet tilbake og gjort seg bemerket. Du kan tenke deg at det en av de sentrale bandemedlemmene kan ikke bli leder i guttemusikken i Levanger, altså. Mm. Det går ikke når Rinnan har torturert titals mennesker derfra. Tenk på det her, det var bare noe jeg kom på her nå som en slags som større diskusjon, dette her med handlinger versus holdninger, at jeg tror det var en person i Norge som ikke har blitt tilgitt for sine handlinger, og det er vel sånn i nåtid, det er vel kanskje Behring Breivik, men alle drapsmenn, kriminelle, grovt kriminelle, blir på et eller annet, på de soner sin straff og kommer tilbake igjen, og greier å leve nok så normale liv, tror jeg på en måte, i et mindre sted, mens holdninger, og da tenker jeg på rasisme, det kan være på kanskje også der pedofili kanskje går over begge leire, men sånn type rasisme, MeToo, er sånne ting som aldri du kan helt kvitte deg med, stempler, som du må leve med, som gjør at du på en måte, altså, du kan godt sone en liten straff på det, men altså, det er ting som henger ved deg i mye større grad, at det er nesten sånn at det er en større respekt i at på en måte, hvis du har gjort en kriminell handling, så soner du, så er du ferdig, så skal du tilbake i samfunnet, det synes vi er greit. Mens disse holdningene greier vi aldri helt å tilgi, tror jeg. Nei, og jeg tror jo det at når du går over den grensa som de gjorde i bandemedlemmene da, du kan si de fleste av de vil jeg si, det var på ingen måte alle som var like skyldig. Men det var ett av bandemedlemmene som gjorde et forsøk ganske langt nord, det var litt nord for Tromsø, etter krigen å få seg jobb, tror jeg på 70-tallet. Han fikk jobb i kommunen, det var en ledende stilling. Men så oppdaget de like etterpå at han hadde vært i Vrinnanbanen, og det hadde ikke han sagt fra om på jobbintervjuet, og han mistet jobben med en gang. Ja, ja. Og det ble en rettssak ut av det, men jeg researchet ikke videre hva som skjedde i den rettssaken. Men jeg antar at han aldri kom i jobb der, men det er mulig at han fikk en erstatning. Men det gir jo et eksempel på at det her snakker vi om 25-30 år etter krigen, husker jo Hanna Kvanma, så jeg tror det var i 72, noe sånt, jeg tror i hvert fall på begynnelsen av 70-tallet, så var det stortingsvalg, og der ble hun slengt opp i en eller annen riksavis om at hun hadde vært NS-medlem og hadde fått landssvikdom, for at hun var jo sykesøster, vet du. Men hun jobbet ikke i Norge, men i Tyskland. Men jeg var i Tyskland. Og da fikk hun faktisk straff, hun ble landssviker. Og det ble da tatt som sak mot henne før det stortingsvalget. Jeg vet ikke om det var 74 eller i hvert fall begynnelsen av 70-tallet. Der ser du jo da hvor, ja, hvor fæl vi egentlig er da. Mm. Det er det du sitter igjen med liksom, etter å ha skrevet, og jo mer du graver historien på en måte, at vi har liksom sivilisasjon og samfunn å takke for at vi greier som holde oss ikke på fra dyr. Ja, så tror jeg vi må passe oss litt, for at det er ikke sikkert at vi er så mye bedre enn den det angår. Så vi må liksom, det er noe som heter om at hvis de ikke har gått i mine mokasiner, så hold kjeft. Mm-hmm. Og der ligger det litt, altså, for at hvis du har vært utsatt for et eller annet, da, så vær litt forsiktig med å fordømme for mye. Mm. Det er jo den krigen som pågår nå i Ukraina, det er klart at vi fordømmer russerne og Russland og Putin, så det holder. Men vi må jo ned og sette oss på andre siden av bordet for å forstå hva er som foregår. Mm. Så den vil jo alltid være sann. Jeg synes også det er vanskelig med Russland, for det er så utrolig, i hvert fall det man får få gjennom mediene og ekspertuttalelser, at det er veldig svart-hvitt fra den andre siden. Dette er det slik russerne tenker, dette, han er gal, han gjør dette, han tror man skal. Altså, på det, man undrer seg, så jeg synes det er en veldig god øvelse i livet generelt, å på en måte grave deg dypere i det du ikke tror på, ikke skjønner og ikke forstår, og ikke er enig i. Enn å på en måte grave deg dypere i de tingene du allerede vet noe om. Jeg skrev en bok som heter Morder i familien. Det var hovedfaget mitt i kriminologi i 2003. Og der var konklusjonen min da, for at spørsmålet var om alle og enhver kunne bli en drapsmann. Jeg gikk gjennom 113 drapsaker, og konklusjonen min var at den første var den som er godt kjent, nemlig at hvis du
hvis du utsatt for vold eller for lite kjærlighet i barndommen, du blir mobba, hetsa og så videre, så har du lyst til å ta hevn, og du kan da gjøre hva som helst etterpå, muligens. Men den andre tingen som jeg kom frem til når det gjelder det der, det var at hvis du pusher et menneske langt nok opp i et hjørne, hvis det ikke har noe å tape, så fant jeg ut at, for at det var tilfellet med veldig, veldig mange av de 113 drapsaker, når de ikke hadde noe å tape, så kunne de altså begå et drap. Mm. Det kan være for eksempel, det var jo et eksempel hvor en person hadde en høy stilling i et stort firma, og han ble degradert til å bli fra salgssjefjobb da, til å bli sjef på lagret. Og det ble grusom statusforskjell. Mm. Og han taklet ikke det her, for at han ble ikke invitert til de vennene som han hadde da, og det var liksom overut. Han tok altså livet av kona si og tre barn, og prøvde å ta livet av seg selv. 1982 i Trondheim. Så hvis du pusher noen opp i hjørnet, og de ikke føler at de har noe å tape, det kan være av økonomiske hensyn. Hvis du er bankerått, og du blir kødda med i tillegg, og du føler at livet er et mareritt, ja vel, da kan alt skje. Jeg tror det finnes liksom utallige scenarier på det inngangen på liksom å kunne ta livet. Bare hvis du går tilbake til da vi var jegersankere, på en måte bare kamp om mat, territorie, familieformering til dagens samfunn. Altså bare det første jeg kom til å tenke på nå var jo selvforsvar, for eksempel. Hvis du blir pushet langt nok på en måte at du har muligheten til å ta livet av den som angriper deg. Jeg tror, hvem er det som ikke vil gjort det? Beskyttet seg selv i selvforsvar? Jo da, du er inn på det med naturens utgangspunkt. Det er ingen som vil på en måte... Altså, noen kunne kanskje ha fryst og ikke greide å gjøre motstand, men hvis du hadde muligheten til å drepe en annen som på en måte angriper deg i selvforsvar, så tror jeg alle hadde grepet den. Nå er vi jo mørkt ut på her, nå må vi hoppe tilbake inn til boka, nå går vi lengt inn i filosofifella her. Ja, jeg støkker ut nå. Du, la oss dykke ned i boka di her, vi skal jo ikke gå gjennom hele materialet, det er jo for de som måtte synes dette er interessant, det må jo selvfølgelig sjekke ut boka. Vi tenkte, kan vi prøve å ta oss gjennom historien i grove trekk, og så tar vi noen sånne digresjoner her, hvor det måtte passe underveis, og så at vi begynner kanskje med, med mindre du synes det er et bedre startpunkt et annet sted, da. Nei, du styrer jo hele løpet, kjører jeg tenkte, i vei. Ja, altså, hvordan oppstod, og hvem bestod Rinnan-banden av, og begynner da det hele med Henry Rinnan? Er det et naturlig sted å begynne? Ja. Rinnan var på norsk side under krigen. De to månedene krigen pågikk, fra 9. april 1940 til 7. juni da, 1940. Like etter, han var sjåfør for de norske styrkene oppe i Trøndelagen. Ja. Like etter det så blir han invitert til sin gamle arbeidsgiver Parov, og han blir videre invitert til Gerhard Stubbs, Gestapo-mann Gerhard Stubbs. Han får tilbud om å jobbe for tyskerne, for at de forstår jo at han kjenner lokalmiljøet, han kan være en smarting, og han sier jo ja takk til å jobbe for dem, så det han gjør, det er at han kjører rundt og besøker alle gårder i Trøndelagen, og særlig de gårdene, og starter jo med de gårdene hvor han selv har vært under krigen da, hvor han visste om at det var gjemte, hvor de gjemte våpen og så videre, og så spør han på den og den og den gården om at ja, nå ligger vel våpenene fortsatt på loven, nå ligger vel fortsatt våpenene der og der, slik at vi har kontroll over dem, for det kan jo bli en invasjon fra England, og vi trenger de våpenene, og alle tror jo at han er på norsk side, så de er jo fortrolig med Henry Rinnan, og så går det noen dager eller uker, og så blir hele den gjengen der arrestert da. Sånn startet jeg. Akkurat. Og så kan vi ta oss opp, skriver du mye om Henry Rinnans bakgrunn og barndom og historie og sånn? Tar du for deg det? Ja, jeg kom jo ut med den første boka mi om Henry Rinnan, Rinnan et nærbilde på universitetsforlaget i 1995. Og der intervjuet jeg tok kontakt med lærinna, hun som hadde vært lærinne til... Skal vi se nå, jeg må passe meg litt. Nei, jeg tok ikke kontakt med henne, men jeg
jeg jobbet i NRK den gangen, og jeg lyttet til et radioprogram hvor hun var intervjuet, hvor hun sa at det var ikke noe spesielt med Henry Oliverina, han var en snill gutt, og han var medium flink på skolen, og så videre, og så videre. Så det var den ene, og så snakket jeg med to brødre av Rinna, som sa at han var storebror, og aldri noe, har ikke noe ondt å si om han før krigen kom. Sønnen til Rinnan Roar mente at Henry var snill som et lam, og alltid snill med han. Kona til Rinnan sa at det var aldri noe tull med Henry før krigen brøt ut. Mm. Da, han hadde ikke noe elskerinna her og der, slik som under krigen, så før krigen kom, så var han så godt som så normal som det går an å være. Ja. Altså på at det der, det bildet som vi har av nå, som vi har fått vite, liksom, jeg tror du er inne på det også, sånn type blir fremstilt som ond, men og så vet ikke om han blir fremstilt som litt dum, men litt sånn bondetampete, men så vidt jeg har skjønt så på at han hadde ekstremt mye skjerm og var ganske intelligent også på mange måter. Han hadde en hukommelse på, jeg vil nesten si på linje med Magnus Carlsen, altså han hadde en ekstrem hukommelse. Han husket detaljer, logistikk, han husket ansikt, han husket alt, og du vet, ja. I hans system da, så var det veldig viktig å huske ting, for han løy jo så ofte. Ja, og det var så mye dekknavn, og du vet jo selv at hvis du lyger mer enn 2-3 ganger, da skulle jagge meg. Da går det helt til sur. Ja, så det, han var, når det gjelder hukommelse, så var han et geni. Ja, og det kommer jo godt med, for det høres jo på til den oversikten han må ha hatt med ansikter, logistikk, huske detaljer, og liksom dette må jo ha vært gull verdt i det greiene her som han gikk inn i da. Han var altså konklusjon på Henry Rinnan under krigen, ifølge Gerhard Fleschås var hans overordnede da, i Gestapo. Han var en genial agent, rett og slett. Han hadde de egenskapene som de var på jakt etter. Han var, det at han var liten og charmerende, vet du, kanskje det var et litt sånn ekstra uskyldig åpen dør det, fordi at da får du kanskje enda litt mer tillit da ved at du er liten, og da kanskje folk syns synd på deg da. Kanskje ikke han var liksom det naturlige, folk så ikke på han som den naturlige lederen i området, eller et eller annet sånt type, at han var en slags underdog som var bare ekstremt. Du vet, det var flere av de negative agentene, og man nesten forklarer hva en negativ agent er da, og det at en person som jobber for motstandsbevegelsen under krigen, han blir kontaktet enten av Rinnan eller en av de som jobber for Rinnan, og så skal de samarbeide med motstandsbevegelsen. De utgir seg jo selv for å være i motstandsbevegelsen, og så tilfører de gjerne litt penger eller en trykkemaskin, slik at det går an å trykke opp illegale aviser. De infiltrerer seg inn i en motstandsbevegelse, og når enkelte av disse personene da, på slutten av krigen, eller etter krigen gjerne oppdager, enkelte lenge etter krigen faktisk oppdager at Rinnan jobber for Gestapo, så kommer det som et sjokk, og de forstår det ikke, for at den lille gutten der liksom var Gestapo-jævel, det var ikke lett å forstå. Nei, det skjønner jeg. Det, spesielt når ting har foregått sånn under nesa di, eller på bak ryggen, så er det sånn vanskelig å... Det er det sjokket. Du kan jo tenke deg, hun Solveig Kleve fra Molde, da, som jobber for motstandsbevegelsen, så kommer Henry Rinnan og Ivar Grande, som var nestleder, høsten 42 til Molde, og de inviterer Solveig Kleve og søstra på en hytte oppe i Lia, oppe i Varden der, Høgsets hytte. Og de skjenker en full, og de har sikkert sex også, de blir i hvert fall forelsket. De damene blir forelsket, Ivar Grande og Henry Rinnan. Ja. Det er altså Henry Rinnan og Grande som er lokkeduan. Og så blir de jo fortrolige, selvsagt, når de blir forelsket, og Rinnan og Grande avslører jo hele motstandsbevegelsen i Molde. Men overfor de to jentene der da, så
fortelle de at at det her kommer også så et sjokk på de, for det jo ikke de som avslører det. De har Gestapo-folk, og de jo liksom, hva det her? De like sjokkert som alle andre i Molde over at det en aksjon. Så det ingen som skjønner at det rinnene som står bak. Så Solveig Kleive da, fra Molde, fra Kleive, Kleive, hun blir så forelsket i rinnene at hun flytter til Trondheim. Hun begynner å jobbe for rinnene, og hun tror jo at rinnene er i motstandsvegelsen. Og det gjør hun veldig lenge, helt at det blir så mange agenter som kommer ut og inn med dektnavn, og det begynner så smått med tortur og så videre, at hun begynner å ane ting. Og hva gjør rinnene da? Jo, da arrangerer han en arrestasjon av Solveig Kleive. Så han får Gestapo til å arrestere Solveig Kleive på gata. Og så tilfeldigvis da, så kommer rinnene innom etter noen dager på kontoret, på Gestapos kontor da, og frigjør Solveig Kleive, for at han har kontakter i Gestapo. Så han forteller Solveig at det er veldig viktig at vi i motstandsvegelsen har kontakter med Gestapo. Og dermed så er hun kjempeglad for at rinnene befrir henne fra Gestapo da. Fullstendig manipulasjon. Og hun fortsetter å jobbe som negativ agent, inntil at hun selvsagt til slutt forstår hele spillet. Men da er hun så forelsket, da vet hun så mye, at når hun sammen med sin datter, hun flytter altså inn i bandeklosteret i Jonsvannsveien 46, sammen med sin datter, Marie tror jeg vet, på hun var vel 8 år, skal vi se, jeg tror hun var 8 år i 2-3 år før, de bor i bandeklosteret, og i gamle huset er lytt, og all torturen i kjelleren, det hører både datteren og Solveig Kleive. Og hun kan jo ikke da slutte, det går ikke an å slutte. Altså, det gikk an å slutte i rinnemannen, men Solveig Kleive kunne aldri det, hun kunne ikke rømme til Sverige. Altså, da trua jo rinnene umiddelbart med at han ville ta livet av henne hvis hun ble oppdaget, ta livet av datteren, ville ta livet av foreldrene hennes, og så videre. Så du kan si, jeg har ikke kommentert om disse straffene til rinnanbanen er for sterk eller for svak, men akkurat til Solveig Kleive så er jeg av den bestemte oppfatning at hun kommer såpass uskyldig borti og har så store problemer med å forlate rinnanbanen, at jeg synes hun får en streng straff. Hun får 8 år da. La oss hoppe tilbake til der hvor du sa at det, når banden oppstod og kan vi ikke fortsette der, for da sa du at de ble fengslet eller anholdt, og så rømte de derfra. Altså, Rinnanbanen startet, Henry Rinnan startet sin karriere like etter at krigen er over da, mellom Norge og Tyskland den 7. juni. Så rett etter det så begynner Rinnan å jobbe for Gestapo, men det er først han får sitt gjennombrudd i Ålesunds aksjon, Lille London som det heter. Og den aksjonen skjedde 22. februar 1942. I forkant av det så verver Rinnan en dame og 2 menn i Steinkjer. De får en klekkelig betaling for 700 kroner for å være med på et oppdrag i Ålesund. Det er Ragnhild Strøm som er syerske, det er Bjarne Håkon Jenshus, og det er Yngvar Aalberg. Hun syerske Ragnhild Strøm, da, hun er altså, hun tjener 35 kroner i måneden, som er lavt betalt. En gjennomsnittlig lønn for en kvinne den gangen var ca. 130-40 kroner i måneden. Hun får tilbud 700 kroner for å være med på et par ukers arbeid i Ålesund. Hun vet ikke, det her har ikke noe med rinnanbanen å gjøre, fordi at hun vet at hun skal jobbe for noen som har noe med tyskerne å gjøre, men hun vet egentlig ikke så mye om hva hun skal gjøre, men hun får tilbud om jobb og godt betalt. Og det er jo et av eksemplene som viser at
nå vet ikke jeg hvor flink du er å sy, men at en dame som holder på med håndverk, og som tjener veldig lite, og som får tilbud om en klekkelig lønn, hun kunne faktisk sagt ja til det her. Og hun sa ja til det. Mm. Etter den Ålesundsaksjonen, så er hun med på ett eller to små oppdrag til, men hun slutter. Men den Ålesundsaksjonen var nok til at hun fikk 21 års fengsel. Yes, 21 år, ja. Huh. Fordi konsekvensene av den Ålesundsaksjonen, det var nemlig at 27 stykker som skulle rømme til England, mm. og alle ble arrestert, 18 av de ble skutt på Trandum, som en hevnaksjon for Telavåg-affæren utenfor Bergen. Resten ble sendt i tysk konsentrasjonsleir, og det var bare Sigurd Evensmo, forfatteren, som overlevde. Og det var så dramatisk, da kan du si, og det her visste de jo da etter krigen, at det ble sett på som så ille at Ragnhild Strøm fikk 21 år. Mm. Mye prinsipielle straffer på den, i de oppgjørene, var det ikke det? Sånn type at det skal, vi straffer likt, det skal bli sånn for dette her. Masse, det er ikke så veldig mye skjønnsvurdering. Jo, men de hadde, som jeg sa litt tidligere, at de hadde, hvis du hadde vært med på tortur, eller visst om tortur, hadde du vært med på tortur, så måtte du regne med å bli henrettet. Hadde du visst om tortur, så fikk du lovens strengeste straff. Hvis du var med på flere aksjoner, var agent og aktiv agent og lurte folk, så var det også 21 år. Og så var det andre, da, sånn som den siste elskerinnen, som han traff første juledag 1944 i Jonsvannsveien i Banneklostret. Hun var invitert der. Gunnlaug Dundas Pus. Det er jo hun. Ja. Hun traff altså han for første gang 4 måneder før krigen var slutt. 4-5 måneder. Hun ble forelsket i han, og hun ble gravid. Og det var jo dårlig timing, da, kan du si. Mm. Men hun velger å ta abort. Så det er for så vidt nytt i boka. Jeg har dokumentasjon fra sykehusjournalen om at hun tar abort, og hvorfor hun gjør det. Hvordan reagerte han Rinnan på det? Det fikk vel muligens han aldri vite. Og jeg tror ikke det er egentlig offentlig gjort for noe. Mhm. Så hvor er vi i historien nå? Vi har snakket om negativt spill, vi har også vært inne om bandeklostre. Det er jo et spørsmål som jo melder seg litt også, sånn type, hvorfor var det ikke noen som greide å ta liv av, eller prøvde å stoppe Henry Rinnan liksom, underveis? Altså, det måtte jo være en attraktiv person å bare få ut av systemet, eller ja? Det er jo... Det har i hvert fall vært et mysterium for meg å prøve å finne ut av det, og det er veldig mange som har stusset fælt på akkurat det. Jeg husker jeg var og besøkte Erling Lorentzen, Milorg-mann, som noen uker før han døde, han ble 97 år, og han spurte meg altså om hvorfor tok ingen livet av Rinnan? Mm. Jeg tror jo det at Trondheim hadde ingen Max Manus eller Gunnar Sønsteby. Så et av svarene er mot. Du må ha en god del power for å ta livet av Rinnan. Svar nummer to, det, eller som et godt nummer to, så tror jeg at dyktigheten på de som forsøkte å ta livet av en, ikke var til stede. Men det som har vært kjent gjennom alle bøker og alt som har vært skrevet om å ta livet av Rinnan, det er jo det attentatet som foregikk 7. oktober 1943, og som faktisk ikke var et attentat, men det var en kidnapping. Det var et forsøk på kidnapping. Hjernen bak det her, alt jeg forteller nå, er nytt stoff. Hjernen bak det her, er det Jon Dyng som sitter ved rettskontoret i Stockholm, som er med å koordinere. Han er selv med på
gjennomføringen av den planleggingen av å kidnappe Rinnan. Hans Jon Lyngs overordnede, og der han får instruksene fra, og dem han samarbeider med, de sitter i London, SOE i London. Så der har du en etterretningsorganisasjon som planlegger i utgangspunktet å ta livet av Rinnan, men så ombestemmer seg. Mm. Og det, den gjennomføringen av det her, den er faktisk så dum at man kan lure på om den er sann. Ok. Ja. Hvorfor var det så dum? Fordi de setter inn en annonse i en lokalavis i Trondheim og sender et brev til Rinnan om at han må svare på den annonsen som står, en veldig spesiell annonse da, som er mynta på han da. Uten at navnet hans står og så videre, men han skal skjønne at den er mynta på han, så skal han svare med en annonse i lokalavisa på at han vil komme til svenske grenser. Fordi at hvis han gjør det, så skal han slippe å bli skutt da, og bli drept. Hm. Ja vel, hva tror du Rinnan gjør da? Jo, han svarer på den annonsen. Mm. Og da tror de jo at han kommer til svenske grenser. Så Jon Lyng, vår eks-statsminister fra 63, han drar faktisk fra Sverige sammen med tre andre personer i snøstorm mot svenske grenser for å ta imot Rinnan. Men så blir det så dårlig vær at han må snu, og de må snu. Samtidig så har de en plan B, nemlig å kidnappe Rinnan i Trondheim, hvis han ikke dukker opp ved svenske grenser. Og planen av med å møte Rinnan ved svenske grenser, den er jo allerede gått dukken, for at de kommer seg ikke dit. Mm. Og plan B med å gjennomføre kidnappinga, den sier seg jo selv at det er mye vanskeligere å kidnappe en person enn å ta livet av en person. Men for å ikke forlate helt den med at du skal komme til svenske grenser, så når jeg sa at det her er nesten så dumt at du skulle ikke tro det var sant. Og det mener jeg at det er, altså. Mm. Hvor stor er sjansen for at Rinnan skulle komme til svenske grenser, og liksom slippe unna. Vi snakker i 1943, altså krigen var på ingen måte over. Den varte jo i to og et halvt år til. Mm. Men all right, det skjedde. Det er forklart i detalj i boka mi om Rinnan. Så kommer selve kidnappingsforsøket. Der er det fire hovedpersoner. Jeg ringte i hvert fall tre av dem i 1995, mm. Når jeg kom ut med min første bok om Rinnan, og spurte de om hvordan det attentatet skjedde, for jeg trodde det var et attentat, og i alle bøker, de 20 bøker som har vært skrevet om Rinnan, mm. har omtalt det her som attentatet på Rinnan, kanskje på grunn av at jeg skrev det i 95, ja. Men det har vært kjent som et attentatforsøk. Men når jeg ringte de, jeg visste navnet på de fire hovedpersonene, da jeg lurer på om en av de var død, men de tre andre levde. Og den ene sa at han ikke husker noe av det. Husker ikke attentatet på Rinnan. Ja vel, tenkte jeg. Den andre nekta på at en av de andre fire var med. Og den tredje sa imot begge de to andre han som hadde uttalt seg. Så jeg stussa jo så fælt på det her. Hvorfor kunne de latt være å fortelle om attentatet i 95? Mm. Men der har jeg skjønt for så vidt i ettertid da, med mystikken rundt Jens Christian Hauge og så videre, at alt som hadde med likvidering, kidnapping, attentat å gjøre, det skulle være hemmelig. Så jeg tror nok han som sier at han ikke husker noe fra attentatet, han tror jeg er løy. Han som hevda at Ole Halvorsen ikke var med på attentatet, Ole Halvorsen var jo lederen for det, men jeg visste jo ikke det den gangen. Mm. Men jeg vet det i dag, fordi at
det vi snakker om nå, det som skjedde rundt attentatet, eller kidnappingen, det var jo mislykket, så det holdt, fordi at Rinnan ante farer, og en av de som var med på, eller som skulle være med på attentatet, som faktisk dro også fra Stockholm, da, de fire dro fra Stockholm til Trondheim for å forberede attentatet, og en av disse firene, da, de var jo mullvarp, jobbet for Rinnan. Og da var jo i alle fall ikke så lett å kidnappe Rinnan. Hvis en av de fire forteller Rinnan at vi skal prøve å kidnappe deg klokka 8, 7. oktober. Det høres nesten ut som sånn, sånn dobbeltspionfilm det her også. Det kunne jo, det er jo litt en thriller. Men det er jo sannsynligvis akkurat det som skjer da. Mm. At Rinnan, han får ikke nøyaktig beskjed om nøyaktig når det skal skje. For at han som er mulvarpen, han blir ikke med på selve attentatet eller kidnappingen. Han faller bort, og det får folk bare lese om i boka om Rinnanbanen, men Rinnan aner at det er noe på gang, forteller Karl Dolmen, bestekameraten i Rinnanbanen, at de skal skifte side når de kjører mot Landstadvei 1, da, hvor han bor. Mm. Så Rinnan overlater rattet til Karl Dolmen. Han var redd for å bli skutt da. De kjører inn i Landstadveien med langlysene på. Porten står åpen, og kidnappingen var sånn at de skulle storme bilen, ta hånd om Rinnan og få med ham til en hytte ved Jonsvatnet, som de hadde ikke så veldig langt unna. Men det skjer seg. De greier ikke det her. For at Rinnan kommer ikke akkurat til tidspunktet som de antar at den skal komme. De har ikke alt klart av en eller annen grunn. Og like etter at Rinnan kommer til Landstadvei 1, så setter de seg inn i bilen igjen, Karl Dolmen og Henry Rinnan. De kjører litt rundt like ved eiendommen med langlysene på og leter og ser om det er noen folk i nærheten, kjører tilbake til Landstadvei 1, går ut av bilen, rusler, Karl Dolmen rusler den ene veien, Rinnan den andre veien. Jeg tror Rinnan gikk på baksiden av huset, mens Karl Dolmen treffer på noen av attentatmennene, og han tror jo at det er de som skal gjennomføre attentatet, og det blir faktisk skuddveksling der da. Mm. Så han Ole Halvorsen, som leder attentatet, han blir skutt i låret og i magen, men klarer å komme seg unna og klarer å rømme fra Trondheim dagen etterpå, på vei mot Oslo og til Stockholm. Og det var liksom det. Hmm. Og så hva skjer etter det her da? Det blir jo et helvete på jord da, rundt Rinnan, for at han tror jo at det er kommunistene da, som skal ta livet av henne, eller skulle ta livet av henne, og han sender jo brev til rettskontoret i Stockholm, eller skriver aviser at hvis det her skjer om igjen, så skal jeg dingle motstandsfolk fra alle trær i hele Trondheim, og så videre. Så etter det mislykka kidnappingen her, så er det veldig vanskelig å ta livet av Rinnan. Men før det så var det en mulighet. Visste de hvor han var hele tiden? Kunne de ikke bare kjørt en gjeng og så bare... Eller var det liksom for beskyttet av tyskerne og på en måte alt med at det var for risikabelt? Så jo for meg at de burde skutten da, utenfor Landstadveien. Han kom jo stort sett hjem hver kveld klokka 8 da. Mm. Og da, når han går ut av bilen, så må det være muligheten å skyte. Men når de da bestemmer seg for å kidnappe en, så da blir det en helt annen utfordring. Mm. Hva skjer i fasene videre da, med Rinnan-banden og Henry Rinnan etter dette her? Jeg
tror at Rinnan blir enda mer aggressiv, fordi at hverdagen i bandeklosteret fra høsten 43 og egentlig helt frem til de siste dagene i april 45, det blir mer og mer tortur og mer opprulling av motstandsfolk, og Rinnan blir tøffere og tøffere i kanten, og han får vel også litt mer og mer autoritet i egne rekker, tror jeg. Mm. I og med at de ikke klarte å ta livet av en, så får liksom Gestapo litt ekstra respekt for den, har jeg inntrykk av. Mm. Hvor mange var det mennesker de torturerte og drepte i alt det? Jeg tror han ble dømt for å ha tatt livet av 81 personer, og det var at han hadde arrestert rundt 1000 personer og torturert noen hundre. Mm. Så, men hva gjorde de med likene? Så gravde de ned, eller hva var det? Hva gjorde de med de? Ja, på slutten av krigen da, så i april 45, så var det 3 personer som ble arrestert av Rinnan, for at de prøvde å flykte til Sverige, men Rinnan hadde jo sine kontakter, som at han hadde infiltrert en person som kjente til hele fluktplanen, og så blir de arrestert i sentrum av Trondheim, i en bil da, hvor de skulle kjøre mot svenske grenser. Så blir de tatt med opp i bandeklosteret, og så blir de først torturert, og så blir de drept. Og så viser det at de 3 likene, de er for store til å gå ned i de kassene som Rinnan har. Så Rinnan gir ordre om at de likene må parteres. Og da skjer det, parteres likene, og så blir de lagt ned i noen kasser, og så med noe stein, og så dagen etterpå så blir de kjørt ned til kaja og i båt ut på fjorden. Mm. Fant man det igjen, eller? Tror ikke det. Nei. Jeg tenkte altså, det er sånn gradvis forverring av sikkert sånn type at torturen eskalerer, drap, partering. Altså, de som er med på det her må også være med på en sånn eskalering også, bare så etterpå drøyere og drøyere. Og til slutt så er det sånn at de bare blir immune mot liksom det følelsesaspektet med det her. Ja, så kan det kanskje være slik da, at når den eskaleringen foregår, så foregår den i etappetrinn, da, en slags trappetrinn opplegg, slik at du tilvenner. Det blir hverdagen. Mm. Og dermed så blir det ikke så ille. Det er krig. Og that's it. Mm. Muligens. Ja, altså det er en annen, det er vanskelig, ikke sant? Du har vært i de mokasinene selv og liksom vet hvordan det er å ta de valgene og de gjøre de jobbene. Så er det sånn, det er slett å sette på hvordan kunne de. Det er jo litt spesielt at det jeg fortalte nå om de 3 likene som ble partert. Mm. Det skjer altså i slutten av april, noen dager før frigjøringen 8. mai. Ja, og visste alle da på en måte at det er rett sånn, at det var kjørt for tyskerne? Jeg er jo helt sikker på at Rinnan visste om det. Ja, og men han kjørte altså løpet helt ut. Det er helt sykt. Ja. Hva tror du han var presset på et hjørne da, som du beskrev i sted, som typ at nå bare fullfører dette her? Jeg tror ikke akkurat den beskrivelsen er årsaken til at Rinnan begår disse drapene. Rinnan er ikke presset opp i et hjørne for å gjøre ting. Det er nesten sånn tvert imot han. Jeg tror litt av årsaken til at han jobber for Gestapo, og at han gjør det så bra som han gjør det, det tror jeg, altså, i en førstesteng, det tror jeg har sammenheng med at han ønsket, han hadde ambisjoner, og han så for seg at tyskerne skulle vinne krigen. Og hvis Tyskland hadde vunnet krigen, så ville jo selvsagt Rinnan hatt en veldig, veldig høy stilling, og blitt en veldig, veldig viktig person. Mm. Så det tror jeg var drivkraften hans. Han sier jo det, han Gestapo-sjef Gerhard Flesch, at
at Rinnan var ikke opptatt av materialistiske ting, materielle verdier. Så det var ikke sånn at Rinnan hele tiden spurte om nye møbler eller nye biler eller og så videre. Han var opptatt av resultat. Mm. Han torturerte, han var ikke sadist. En sadist er en som liker å ha, synes det er en fornøyelse å torturere folk. Ja. Rinnan torturerte folk for å komme frem til et resultat. Mm. Og han unnskyldte seg jo med i retten at han gjorde bare det han fikk beskjed om. Mm. Og det var jo det som var greia også i Nürnberg-prosessen, at disse tyske lederne, jo, de hadde bare gjort utført ordre. Men han slapp altså ikke unna. Og det, i Nürnberg-prosessen så var det jo flere som ble... Oi, jeg tror jeg må slå av den. I Nürnberg-prosessen så tror jeg det var 5 stykker som ble frikjent. Mm. Og dobbeltsjekk det før du sender på lufta. Vi får ta en liten forbehold, det går alltid bra. Ja, men ja. Er vi liksom inne i den delen av boken som er oppgjøret? Mm. Hva skjer når krigen er over? Hva skjer med Rinnan da? Og banden? Han får jo hjelp til å rømme da. Julaften 1945. Det er ganske utrolig, så han rømmer fra fengselet, men den rømningen blir ganske kortvarig. Og så, når rettssaken kommer i gang for alvor, i 46, så blir faktisk Rinnan behandlet med silkehansker. Han er så viktig vitne i alle saker mot de 30 bandemedlemmerne, at de tør ikke annet enn å behandle ham på en fin måte. Han får ekstra sigaretter, han får ekstra turer i luftegården, han får besøk, han blir ikke torturert, han blir ikke slått, han blir godt behandlet, og noen bilder viser jo at han er påskebrun, våren 46, våren 46, ja, mens alle de andre er likbleik. Mm. Og han er samtidig en mafiaboss da, i retten, fordi at det er ingen av bandemedlemmene som tør å si noe stygt over Rinnan. Og det er jo etter krigen, det er jo i rettssaken. Og hvorfor ikke? Jo, de er redde for Rinnan. De er redde for hva han kan finne på. Mm. Og så har du et tredje aspekt oppi det, det er nemlig at Rinnan kan veldig mye om kommunisterne. Han vet, han har en drøss om navn, han vet hvor de holder til, han vet hvilke strategier de har. Han har jo infiltrert de fleste organisasjoner som jobber med kommunisme. Mm. Så han, nå snakker vi om den kalde krigen, så han er faktisk en viktig person for etterretningen. Og det når du ser på bilder eller film av Rinnan i rettssaken, så ser du jo hvor fornøyd han er. Han er jo så fornøyd. Mm. Og det er jo ikke uten grunn da, for at han mener at han er en veldig viktig person, og det er han jo. Mm-hmm. Og så skjønte han vel kanskje til slutt at han ble skutt da, men noen timer før han, på vei til retterstedet, jeg må si at jeg har ikke researchet den godt nok, for det er bare pressen da, han er jo død, som kan dokumentere det jeg sier nå, men Rinnan spurte, eller fortalte pressen at han var litt redd for at han brygget opp en forkjølelse. Det var 5 minutter før han skulle bli skutt. Ja. Så der har du den der sarkastiske humoren til Rinnan. Som... Ja. Endelig. Jeg tror, er det en beskrivelse av hvordan han var i minuttene før, anten den vitsen? Altså, var han kald? Var han normal? Tok han med fatning, eller ble han... Jeg har funnet ut at han var desperat 2 ganger, en gang i løpet av krigen, hvor det ene bandemedlemmet som jeg intervjuet i 93 forteller at Rinnan fikk et nervesammenbrudd. Den andre gangen var dagen før han skulle skytes. Da var han visst nok hysterisk. Det tror jeg har ganske gode kilder på. Ja. I fengselet også. Ja, hvordan da? I cella.
Jeg slo og sparket og hylet, og det var ikke måte på. Så, men så kommer kona og Klara da, på besøk, og de kneler og ber til Gud, og har Bibelen og pressen mellom seg. Så roer han seg. Ok, som beskutt. Hva skjer, da kommer vi ut etterspillet, til skjebne, til... det bruker du ganske god plass på i boka også. Altså, hva er det denne delen her inneholder, og hva er det du forteller om her? Det her er jo skrevet veldig lite om. Henry Rinnan ble skutt 1. februar 1947, men hva skjedde med de andre som ikke ble skutt da? Det var jo bare 10 bandemedlemmer som ble skutt, inklusiv Rinnan. Mm. Det betyr at resten av dem fikk jo stort sett lange fengselsstraffer. Hva skjer med de etter at de slipper ut av fengselet? Der har jeg jo skrevet veldig, veldig mye om min fotballtrener, da, om hva som skjer med han, og så har jeg skrevet om noen få andre, om hva som skjer med dem etter krigen. Og det... Hver sak, hver og en sak av det der, burde kanskje vært skrevet en bok om. Det kunne i hvert fall vært skrevet en bok om. Mm. De fleste kom ut i 52. Det var veldig vanlig at man fikk liksom ett års fengsel i dag, ubetinget fengsel. Det betyr i realiteten 2/3 fengselsår. Altså 12 måneder blir 8 måneder. Mm. Men etter krigen så var det slik at du fikk at ett år betydde 6 måneder, så 50% straff fikk du i realiteten. Så de som fikk sin dom like etter 45, de kom gjerne ut i 2-53, og den siste som kom ut med henne var en 56, eller i alle fall ikke etter 57. Mm. Hva skjer? Hva er det... Alle disse menneskene lever av livet etter beste evne videre og får barn, og det er disse bytter i navn. Hvordan spiller du videre? Vet du mye om det? Det har interessert meg. Den strukturen at de fleste drar tilbake til hjembygda siden. Mm. Det synes jeg har vært litt rart, fordi at det må være lettere å dra begynne på nytt sted. Ut av landet, eller stikke av langt. Fra Kitty Grande, som var gift med Ivar Grande. Hun flyttet til Sverige og fant en franskmann. Gifta seg med en franskmann som het Fitte til etternavn. Han het ikke Fitte, men han het Fitte. Mm. Så jeg tror ikke hun beholdt Grande-navnet i sitt... Navnet, hun ble nok kalt Kitty Grande Fitte blant de fleste. Mm. Det var litt av et navn å få til slutt, som hun selv valgt. Ja, ikke sant? Endelig. Hun kunne jo beholdt sitt gamle navn, muligens, mens hun gifta seg. Mm. Så, jeg leste også et kapittel her, liksom, helt bakste bok, at det... Jeg vet ikke om det var en del av oppgjøret i prosessen, at de måtte drive og spa opp noen av liken og sånt også. Var det en del av rettssaken det? Ja, men jeg tror det er liksom litt sånn utenfor, kanskje ikke litt. Altså det er bror henne da. Det er bror til Rinnan som får beskjed om å spa opp lik da. Fordi at Rinnan har vært så jævlig. Så han blir jo arrestert. Vi kan ta litt om det. Ja, gjør ikke det. Det er Tor Inga Rinnan. Ja, Tor Inga. Jeg intervjuet, snakket mye med Tor Inga Persøy, som han het den gangen jeg snakket med han på midten av 90-tallet. Mm. Det var bror til Henry Oliver Rinnan. Og like etter krigen, han var veldig, veldig ung da, så han var, vel, han var medlem av en ungdomsorganisasjon til NS, og han ble arrestert, satt på Falstad, men ikke nok med det. Mm. Han ble satt til å grave opp lik da. Og han fikk jo beskjed om at nå skal du greve opp de likene som bror din har sørget for. Så det var litt av hans straff da. Han,
hadde jo ikke gjort noe galt under krigen. Han... Rart liksom på at, at synden går i arv da. Ja, vi inne på det som vi snakket om litt tidligere, at Roar Rinnans sønn, 8 år i 45, han blir straffet til døde, mer eller mindre, og kanskje verre enn det. Og det samme gjelder jo egentlig broren her, som ikke gjorde noe gærent under krigen, men sitt fengslet på Falstad, han var egentlig glad for å bli fengslet, fordi at han var så redd for å treffe folk, for at folk visste jo hvem han var. Han var redd for at han ble drept på grunn av at han var broren til Rinnan. Mm. Men han var jo ikke glad for at han måtte grave opp lik, da. Mm. Så vi skal wrap opp hele, hele podcasten og historien og bokprosjektet ditt. Altså, hva satt du igjen med liksom, når du satt liksom et endelig punktum i boka og var ferdig med? Jeg tenkte sånn, hva satt du igjen med selv, som personlig? Var det sånn... tilfredsstillende å liksom kunne fortelle hele historien og få et nytt blikk på det og se på det med nye briller, eller hva følte du? Tenker du i dag? Ja. Ja. Jeg synes du berører et veldig spesielt tema i det der med at eller to ting egentlig. Det ene er at vi diskuterer ganske inngående om jeg og du kunne ha blitt en del av Rinnan-banden, og at vi kan bli jævlig, at det ligger et eller annet i oss som ikke er bra. Mm. Det er det ene, og det andre er vel den, de uskyldige rundt det her, ja. Som får så urettferdig straff da, for å ikke ha gjort noe som helst. Mm. Ja, det var det jeg sitter igjen med, tror jeg. Ja. At vi ikke må tro også at i dagtid eller nåtid at vi er noe bedre enn... Ja, jeg synes det er litt artig at du nevner det her med film, da, for jeg forundrer meg på at hallo, hvorfor lager jeg ikke film om det? Så trekk ut noen av sakerne her, da, og så er jo det materialet for film. Mm. Det er jo krim fra virkeligheten til gangs. Ja, ja. Så må alle mannsforfattere ute bare spisse blyantene sine og få opp... manusprogrammet sin på PC-en og sette i gang. Ja. Altså, det er jo nok, du kan jo lage både en serie her, det går an å lage, hente ut enkelte historier, og man kan lage en stor, grandios sak som også på å ta for seg hele, alle aspektene. Altså, det er jo mange muligheter her, da, men det er definitivt liksom et mørkt kapittel for andre verdenskrig som vi burde få videre, og er det noe som gjør det, så er det jo gjerne filmmedier som på en måte overlever aller best med tid. Ja, altså, vi har ikke snakket så mye om krigen i Ukraina, men jeg tror boka mi kan være mer aktuell enn hun ville ha vært hvis hun kom ut i fjor høst. Mm. På grunn av 24. februar 2022. Altså. Fordi at jeg tror det er mange Rinnan-bander i både i Russland og i Ukraina. Mm. Det er faktisk krig i Europa nå, da, og det kan bli verdenskrig. Og vi er jo ikke forberedt til verdenskrig i hele tatt. Jeg mener at vi er enda dårligere forberedt nå enn vi var 9. april 1940. Mm. Hvis jeg spør deg, hvis vi blir angrepet av russerne i morgen, eller hvis det kommer noen taktiske atombomber i nærheten her, hvor er ditt tilfluktsrom? Det vet jeg faktisk, på Lysaker. Du vet det? Ja, på Lysaker-stasjonen. Har du vært her? Jeg har så sjekket det. Du har sjekket det? Ja, jeg sjekket det vel sjekket det i februar, tror jeg. For på nett, da. Så det, hvor mange vet det, tror du? Hvor de skal gå? Det er ganske langt derfra jeg bor også, så kommer jeg seg til det rommet. Det tar jo fort en 15 minutter på sykkel. Har du lagret mye varer? Nei, ikke nok. Der er jeg som folk flest tror. Har du lagret litt? Litt, kanskje, men det tror jeg sånn... Med tanke på verdenskrig? En uke? Ja. Det er helt menneskelig, for jeg husker jo på en måte når du stekket opp litt mat, og du var redd for at det skulle bli matforsyningsproblemer under pandemien, så var det sånn der, den maten man hamstret inn, den varte i nøyaktig 1,5-2 uker, så var det faen meg tomt igjen. Altså, det er jo... Det hjelper ikke. Du skal hamstre inn mye på et spesielt sted hvis du skal men være beskyttet. Men hvis Putin sender en taktisk atombomme, i Kristiansand. Mm. Blir du berørt av strålingen da? Godt spørsmål. Det vet jeg ikke.
Det kommer an på vindforholdene og alt mulig og sånt også. Mm. Ja, sannsynligvis, hvis Chernobyl også kunne liksom påvirke oss i en viss grad, så må det finnes... Er du i en sånn alder at du blir innkalt i militæret hvis det blir krig? Jeg er 40 da. Men jeg er jo ferdig å lage barn og alt mulig sånt, så jeg har ikke noe på en måte å ta på det. Jeg kunne bare sendt meg rett ut. Men blir du innkalt? Det vet jeg ikke. Hvordan finner man ut av det? De spørsmålene er stille nå. Åh, sånn ja, ja. De er slike som burde vært avklart mm. av styresmaktene, av regjeringen. Og mange, mange flere. Ja. Men vi gjør ikke det. De er opptatt med andre ting, og jeg mener at de burde absolutt hatt fokus på det, blant annet det vi snakker om nå. Så den norske utenriksministeren 9. april 1940, var bak slottet og besøkte sin elskerinne, og var ikke mulig å få tak i, avstandskot. Ringte jo hjem til kona, og hun visste ikke hva han var han. Så det var han selv som tok kontakt med Carl Joachim Hambro, og fikk beskjed om å gå ned til Victoria Terrasse. Og den norske utenriksministeren nå, Anniken Huitfeldt, hun, ja, sist jeg så, så tror jeg hun var på et humorprogram Nytt på Nytt. Altså, må glemme alt det der med underholdning nå. Må ha fokus nå. Det mm. kan være krig i morgen. Mm. Må være på tern, mener jeg. Det er gode siste ord. Vi burde være det, men det er sånn, jeg tror, ubehagelig sinnstemning for folk å være og få vært på tern at det skal være krig. Jeg tror folk synes på at de har ikke lyst, til å være sånn. Jeg vet jo det, men jeg blir ikke sjokkert om det blir verdenskrig også. Fader Ulland, altså... Mm. Så, vi må avslutte med en siste ting. Nå holdt jeg på å glemme det. Denne podcasten her er jo sponset, så dette er viktig for meg å få med. Så du skal ikke gå tomhendt herfra, hvis du ikke, du har kanskje ikke hørt dette, denne delen av podcasten før. Okay. Men podcasten er sponset av en bokserprodusent som heter Comfyballs. Så du skal få med en boksershorts herfra. Oi. Du kan enten gi bort eller bruke selv. Så du får ikke, da får jeg bok av deg, så får du boksershorts av meg, og så sier vi tusen takk for laget, og at du har gitt oss en grundig innføring i norsk krigshistorie, ikke minst Rinnanbanden, og så anbefaler alle å sjekke ut boka di til Åge Sivertsen, Rinnanbanden, infiltrasjonen, torturen og oppgjøret. Er det noe du bør ligge til da? Nei, jeg må jo bare takke for å ha fått vært til stede. Ja, bare hyggelig. Det var litt...